Velkommen til introvideo for øving nummer 12, og vi skal fortsette med derivasjon. Vi har i forrige øving lært om hovedformelen for derivasjon, altså derivasjon av et polynom. Nå skal vi lære oss tre nye formler for derivasjon, og husk når vi gikk gjennom gruppeoppgaver siste øving, hvor stor forskjell det var fra definisjonen av en derivert, nemlig som stigningstallet til tangenten i et punkt på grafen, til formlene vi bruker, så er det et stort sprang. Så disse formlene her er ekstremt nyttige. Første formel ut, det er den vi kaller for produktregelen. Og vi bruker ofte å kaller den for indianerfjærhuskeregelen, hvor vi har da to funksjoner, Kari og Per, så deriverer vi. Da er det først deriverer Kari, holder Per konstant, pluss holder Kari konstant, og så deriverer vi Per. Så i funksjonslære så kan vi si det at vi har en eller annen funksjon f av g, sånn her, så ønsker vi å derivere den. Altså produktet mellom f og g. Det er da lik f derivert g pluss, så holder vi konstant f, og så g derivert. Så dette kalles da gjerne produktregelen for derivasjon. Og den skal vi nå se litt på. Så vi skal da trene på produktregelen her. Og litt av kluet her er at vi skal ikke gange ut denne multiplikasjonen her, sånn som vi kunne ha gjort. Det gjorde vi i forrige øving. Nå skal vi bruke produktregelen for å derivere disse to uttrykkene her. Så ta for eksempel df dx. Ja, da har vi jo at dette her er ett led, og dette er det andre ledet. Så først skal vi da 4x minus 3, så skal vi derivere den. Så holder vi den andre konstant. Så dette var jo da Kari, og dette er Per. Pluss det omvendte. 4x minus 3 gange 3x pluss 2 derivert. Så husk at dette her er kort nasjon for derivasjon. Det er å bruke den apostrofen der. Det betyr bare derivert. Lik. Hvis vi deriverer det som er inne her, så bruker vi bare hovedregelen. Det blir 4x, det blir da 4, minus 3 blir 0, så det blir, her blir bare 4 gange 3x pluss 2 pluss 4x minus 3. Deriverer vi her, så blir det 3x, det blir 3, og pluss 2 blir 0, så det blir gange 3. Da har vi gjort derivasjonen, nå skal dere bare samle like led. Løse ut parentesene først, og så samle like led. Så veldig grei formel. Samme skal dere gjøre på oppgave 2 her. Så skal vi se på regelen for derivasjon av en brøk. Og for en brøk, eller det vi kaller for en rasjonal funksjon, så er det ikke alltid like lett å ha en huskeregel. Så hvordan ser denne formelen ut? Jo, du har en eller annen f delt på g. Altså to uttrykk, og du vil derivere dem her. Sånn. Da har du f derivert gange g minus f g derivert dele på g i annen. Så dette er formelen som dere skulle ha forberedt dere på for å lære for derivasjon av en brøk. Så la oss prøve på for eksempel den funksjonen her.
Da har vi at df dx er lik. Først studerer vi x i femte, da, så vi har da x i femte derivert gange 1 minus 6x. Minus x i femte gange 1 minus 6 derivert. X da, derivert. Sånn. Så skal vi dele på nevneren i annen. Sånn. Ok. Da bare fulgte vi formelen helt maskinistisk. Så disse formlene her er litt sånn som gangetabellen. De er ikke alltid veldig intuitive. Så eneste middel for å kunne dette her er å pugge. Enten det, eller å vende seg opp til å slå opp, nesten sånn som red line. Rett opp, der er formelen, og så må dere vite hvordan dere skal bruke den. Så det går også an. Husk at dere har lov til å ha med kompendium på eksamen. Så det går an å trene seg opp og bare slå kjapt opp. Lurt å ha en kort vei til disse her uttrykkene her. Ok, så ser vi. Derivert av x i femte, det er 5x i fjerde. Så ganger vi med 1 minus 6x. Minus x i femte, så skal vi derivere den der, og det er 1 blir 0, og minus 6x blir minus 6. Sorry. Ja, og så skal vi gange med den. Sånn. Ok. Så da deriverte vi de to uttrykkene der, og så blir det 1 minus 6x i annen. Herfra ut, så er det bare algebra. Nå gjorde vi selve derivasjonen. Nå skal dere samle like ledd her oppe. Og gang ut på parentesene. 5x i fjerde minus 5 ganger 6 er 30. X i femte da, for det er x i fjerde ganger x blir x i femte. Minus minus blir pluss. X i femte ganger 6 blir 6x i femte. Dele på 1 minus 6x i annen. Her må dere da slå sammen, og så kan dere se, kanskje dere kan forkorte litt her, hvem vet. Så dere er ikke helt ferdige her, men dere må, den biten skal dere få lov å gjøre selv. Da har vi kommet til den mest kompliserte formelen for derivasjon, nemlig det vi kaller for kjerneregel. Og mulighetene til den derivasjonsformelen her, den er ekstremt nyttig. Den setter oss i stand til å derivere relativt kompliserte uttrykk. Egentlig ganske kompliserte uttrykk. Og vi husker jo fra definisjonen av derivert at det er på langt nær enkelt å bruke definisjonen for å finne deriverte. Så denne formelen er virkelig til nytte. Og da ser dere det, at vi har en f på utsida, og vi har en g på innsida. Og det er derfor vi kaller for kjernefunksjon. F er da ytre funksjon, og g er da indre funksjon, altså kjernefunksjon. Når vi skal derivere en funksjon som er på den formen her, at du har en kjerne i den ene funksjonen i den andre funksjonen, så skal vi først derivere f med respekt på den ytre funksjonen, og så skal vi gange med den deriverte av den indre funksjonen. Det som er litt vanskelig å fange opp her, er at vi deriverer med hensyn på to forskjellige variabler. Så det beste er egentlig å lære seg å bruke denne formelen her. Den er kanskje litt vanskelig å lese som en formel. Det kan være litt komplisert av og til. Så la oss ta oppgave 3 da. Opp. La oss ta oppgave 3. Hvis det hadde stått u inni her, så blir det f av u, og så bare kvadratrota. Da vet vi hvordan vi skal derivere den. Hvordan vi skal derivere den funksjonen her, er ikke så enkelt. Hvorfor det? Jo, nummer 1. Hovedformelen gjelder ikke. Det er fordi at vi har x i annen pluss 7 inni kvadratrota. Hadde vi
bare hatt x i a-en, så hadde vi vært ok. Da kunne vi skrevet den ut som en potens, og derivert den på vanlig måte. Men siden vi har x pluss 7 ledder der, altså pluss 7 ledder, så fungerer ikke hovedregelen. Produktregelen hjelper oss lite her, for det er inni kvadratrota som det er et problem her. Og sammen med divisjonsregelen, her er jo ikke en brøkke helt tatt. Så ingen av de formlene vi har hittil hjelper oss med å derivere en funksjon der. Så det vi må legge merke til her nå, er at vi må se at her kan vi bruke, her har vi en kjerne her. Dette er kjernen. Og det å finne kjernen i en sånn funksjon, det er kunst. Det er derivasjons Picasso. Det å finne sånne kjerner. Så vi sier at kjerne, og da kaller jeg den for u av x, er lik x i a-en pluss 7. Okay? Så det er kjernen. Nei. Så det er kjernen. Da kan jeg skrive f av, og hvis jeg setter inn for u her nå, så må jeg også sette inn for u inni her. Så jeg skriver da f av u er lik 3 ganger fjerde kvadratrota av u da. For u er jo lik det som er inni kvadratrota. Men denne har jeg kontroll på. Dette er lik 3 ganger u opphøyd i 1 fjerdedel. Husk å glemme. Det er da sammenhengen mellom potens og kvadratrøtter. Så, kjerneregelen sier at hvis vi skal derivere en funksjon her nå, den f av x her, så er det sånn som det her. F derivert med hensyn på u, gange u derivert med hensyn på x. Dette er kjerneregelen. Så, først deriverer vi den her. Hva blir det? Jo, det blir 3 gange 1 fjerdedel, u 1 fjerdedel minus 1. Og det kan vi, for dette er hovedformelen vår. Derivasjon av et polynom med hensyn på u nå da, i stedet for x. Så skal vi gange med u derivert. Og når vi deriverer u, så blir det 2x pluss 0. Gange 2x her. Så det var u derivert. Nå ser vi det, at det her står det 2 ganger 1 fjerdedel blir 1 halv, ganger 3, det blir lik 3 halve. Så dette er brøkregning, 3 halve. 1 fjerdedel minus 1, det er minus 3 fjerdedeler. Så det blir det u i minus 3 fjerdedeler, ganger 2x. Minus, det betyr at vi kan sette ned i brøkken, og så kan vi da skrive den om som et kvadratrot igjen. Så vi får 3, totallet skal ikke være med. Det har jeg allerede ganget bort. Så det er bare x her, gange x. Så vi er da lik. 3, halve, så er det 1 over, husk at nå bruker jeg regelen for potens opphøyd i minus etter andre, det er egentlig 1 over kvadratrota av, fjerde kvadratrota av u i tredje. Nå bruker jeg en ren oversettelse fra u i minus 3 fjerdedeler til 1 over fjerde kvadratrota av u i tredje. Det siste vi må gjøre nå, ja, og så ganger vi med x da. X der. Den x'en der. Ja, det ble litt galt, så da må vi ta den bort. Sånn. Ganger med x. Det vi må gjøre nå, er å sette inn for u igjen. Slik at vi får hele funksjonen på hensyn på x. Så da får vi 3 halve x dele på kvadratrota av u, som er x i a-en, pluss 7, og så skal hele det der være opphøyd i tredje, og dette er i fjerde kvadrat. Her fikk vi trening i mange ting. Vi fikk trening i potensregning, vi fikk trening med kvadratrøtter, og vi fikk trening med å derivere ved hjelp av kjernefunksjon. Komplisert? Yes.
Är det en väg till nirvana här? Jep. Repeter så många gånger du vill. Ja. Då. Och ett litet av ett regnestycke. Men av och till så kan det vara lika rätt att ta den vanskliga istället för att hjälpa dig med den enkla. Till slut så ska vi derivera en funktion här. Och här står det upp i det minus femte. Jamen, jamen. Den uppgiften här är extra vanskelig. Jag brukar ofta kalla det för inception. Varför det? För det är dröm i drömmen. Det är en kärna i kärnan. Först så har vi en kärna här. Men så har vi också en kärna här. För det står uppe i minus 50 där. Så vi har två kärnor. Så då måste vi bruka kärneregeln två gånger. Det som är flaxa vår nu då. Är det som är inne här, virker det känt? Det virker känt. Var inte det vi akkurat vi löste här? Check. 3 av kvadrat, fjärde kvadrat av x i plus 7. 3 fjärde kvadrat x i plus 7. Hint bruk svaret för uppgave 4 2. Så vi har allerede regnet ut kärn, så då slipper vi att bruka kärnregeln två gånger. Vi har allerede regnet ut kärn här. Så vad är kärn här då? Okej. Okay. Så vi kan skriva f av v då. Vi kallar den för v istället för u. 2 gånger v upphöjd i minus femte. Så hela det som är inne där, det är v. Det är kärn. Då vet vi att f derivert med hänsyn på v, ja, med hänsyn på x sån här, är lik f derivert med hänsyn på v då, gange v derivert med hänsyn på x. Okej? Okay. Så måste vi sätta in då. Klarar vi att derivera den där med hänsyn på v? Yes. F derivert med hänsyn på v är lik 2 gånger minus 5 gånger v minus 5 minus 1. Det var huvudregeln. Det blir då minus 10 v i minus 6. Så det var den. Klarar vi att derivera den? Har vi deriverat den förr, mon tro? Yes, det har vi. Så då må dere hente svaret dere hade för uppgave 3 här. Putte rätt in för den. Och då är det nästan i box. Mer hint får dere ikke på den oppgaven. Kjøre hard linje i dag. Og vet hvorfor jeg kjører litt hard linje i dag? Fordi den er kort. Vi er ferdig med individuelle oppgaver, og nå blir det gruppeoppgaver. Så det var ikke mange oppgaver. Så mitt tips til dere er, bruk god tid på å sørge for å få det rett. Sørg for å forstå formlene. Det er tre formler i denne øvingen her, og de alle må kunnes. Dette er eksamensrelevant stoff. Dette må kunnes. Bruk tida nå, i morgen, til å forstå disse formlene så godt som mulig. Prent dem inn i hauet. Repeter, repeter, repeter. Vi har gjort det ganske kort for dere. Vi halverte denne øvingen her, bare så det er nevnt. Det var dobbelt så mange oppgaver opprinnelig. Gruppeoppgaver, derimot, har en mer anvendt struktur. Det skal handle om ting som kommer i bøk 105, finansregnskap, om våren. Da. For dere har finansregnskap om, i dette semesteret her også. Men om våren så blir det litt mer klassisk mikroøkonomi. Og det vi skal introdusere om her, det er det vi kaller for elasticitet. Og det finnes mange typer av elasticiteter, men den vi skal se på, det er den priselasticiteten. Og den har en definisjon som er koblet mot den deriverte. Det det egentlig sier, er at priselasticitet er ok. En funktion av prisen är då lik procentvis ändring
av etterspørsel, og da er det etterspørselen vi ser på, dele på prosentvis endring av pris. Okay. Dette, priselastisitet er et viktig begrep innen økonomi. Det er mye brukt av forskjellige grunner, og da kommer opp dette uttrykket her. Så den måler altså sensitiviteten til pris. Hvis du endrer prisen litt, en prosentvis endring, la oss si at du øker prisen med 5%, hvor mange prosent synker etterspørselen? Det vil priselastisiteten fortelle oss. Hvordan er dette her koblet mot økonomi? Vel, det vi alle er interessert i, spesielt selskap som selger billetter, eller seter, sånn som flyselskap, eller konserter, eller idrettsarrangement, den type ting, hvor du selger typisk et sete, da, så er det inntekten vi er interessert i, revenue på engelsk. Hvorfor det? Jo, fordi at kostnaden, kan tenke dere da, kostnaden for å huke inn enda en porsjon inn på flyet er next to zero. Det er bare et ledig sete du betaler for. Sant? Det koster ikke noe ekstra for flyselskapet å få en ekstra kunde, så lenge det er ledig. Så kostnaden er ikke med lenger, og når ikke kostnaden er med i bildet lenger, da er revenue, altså inntekten, er nesten likestilt med profitten. Det er selvfølgelig ikke det samme, for de har jo fastkostnader. Du har de ansatte og drifta av flyet, ikke sant? Men det er fastkostnad, så det klarer vi ikke å påvirke. Så det eneste vi klarer å påvirke i disse type markedene her, det er inntektene. Da er det sånn at denne her, XP der da, som vi kaller det, det er etterspørselen. Så XP er etterspørsel. Og hvis vi da har prisen og ganger med etterspørselen, så får vi inntekter, selvfølgelig. Antall solgte ganger pris. Det som er kluet her, det er at etterspørselen er avhengig av prisen. Så vi har en pris-etterspørsel-sammenheng. Så vi kan ta den funksjonen her, så kan vi derivere den. Så hvis vi ønsker å derivere den, det er DP. Ok. Hva er det vi trenger den deriverte til? Jo, vi ønsker jo å maksimere inntektene. Og når er det ting maksimalt? Jo, det er når stigningstallet er flatt, sant? Stigningstallet til tangenten til grafen er flatt. Og stigningstallet til tangenten er nettopp den deriverte. Det er akkurat det den deriverte er. Stigningstall til tangent i punktet P. Så har du valgt en pris, så kan du velge, så kan du regne på stigningstallet, så kan du se om du er på en topp eller ikke. Så denne ønsker vi jo selvfølgelig å sette lik null, for eksempel, og finne den prisen da som maksimerer inntektene bare. Enkel logikk. Men vi skal se på koblingen mot priselastisitet og inntekt, for det må ha en viss sammenheng. Så steg 1. Først så ønsker vi å derivere inntektsfunksjonen vår. Og da må vi bruke produktregelen, fordi vi husker at DR, DP, så oppgaven er at vi skal vise dette uttrykket der, er lik. Hva for noe? Jo, det er D, DP, gange P, gange XP. For det er nettopp det R var, ikke sant? R var P gange etterspørsel. Så her skal vi bruke produktregelen. Her har vi et produkt av to uttrykk som skal ganges med hverandre. Og legg merke til at nå er det ikke så lett å bare gange P-en inn med XP, noe som bruker hovedformelen. Det går ikke an her. Fordi P gange XP, det eneste vi kan gjøre, er å bruke produktformelen her.
Så her kommer produktformelen virkelig til nytte. Da ser vi det at det er dp av p gang, sånn, gange xp, det er første leddet, pluss, da deriverte vi kari, og så deriverer vi pr. Da holder vi kari konstant. Søren, det var feil. Sånn. Da holder vi, p'en konstant, og så ganger vi med den deriverte av kari. Omvendt. Holder kari konstant og deriverer p'er. Når dere nå fortsetter litt her, så får dere ganske enkelt opp det uttrykket her. Det er kanskje ett steg til, maks, for å få det uttrykket her. Nå kommer kluet. Vi introduserte det her med priselastisitet. Prosentvis endring i pris medfører en prosentvis endring i etterspørsel. Og det må finnes en sammenheng mellom inntektene dine og priselastisiteten. Og det gjør det. Her ser dere den. Og det vi skal gjøre er å bruke den ligningen her. Pluss definisjonen av EP til å få den ligningen her. Så da får vi en sammenheng mellom inntekt her og priselastisitet her. Og det er ganske interessant, for da kan vi, dersom vi kjenner priselastisiteten, så kan vi si noe om hva som er lurt å gjøre. Det er ikke alltid at vi kjenner pris etterspørsels. Det er ikke alltid like lett å jobbe med den her. Noen ganger kan det være mye enklere å jobbe med det uttrykket her. Så her skal dere da slå sammen det uttrykket her med definisjonen som var den her. De to skal kobles sammen for å få det uttrykket. Så skal vi da se på et eksempel, og da er det da flyreiser, hvor vi deler kundene som kommer på flyet inn i tre forskjellige kategorier. Første klasse, rabatt og pleasure travelers, som det heter. Og de har tre forskjellige priselastisitet. Den ene har minus 0,3, den andre har minus 0,9, og den andre, tredje har minus 1,5. Og hva betyr minustegnet? Minustegnet betyr i prinsippet det vi kaller for law of demand, altså etterspørselsloven, som sier det at dersom du øker prisen, så synker etterspørselen. Så du har en motsatt reaksjon, som gjør at du får et minustegn når man deriverer her. Det vil si altså at hvis prisen øker, så synker etterspørselen. Da er det synkt, og da er stigningstallet negativt. Så derfor så får du minus her. Så for første klasse så spør vi om inntekten, og vil den øke eller minke dersom prisen øker. Så det dere må gjøre nå er å se på dette uttrykket her, og så må dere tolke EP, dens verdi, slik at dere får et begrep på hvorvidt inntekten vil øke eller minke. Hva vil det si om inntekten øker eller minke? Det vil si, hva er fortegnet til den deriverte? Er det negativt eller positivt? Okay. Hvis du da reiser med pleasure travelers, som er da mer elastisk, så first class er inelastisk, som de sier, den er nær null. Og det betyr i prinsippet at de bryr seg ikke om prisen, de bare betaler, de skal på første klasse. Inelastisk. Disse pleasure travelers her, de som reiser for, som skal på ferie, for å si sånn, de
De veldig prissensitive, de hopper på billige turer. Og hvis plutselig turen dyr, altså at du plutselig endrer prisen opp eller ned, så vil de reagere ganske mye på det. Det kaller vi gjerne for elastisk. Elastisk betyr at du kan strekke strikken ganske langt. Det betyr at du kan endre prisen ganske langt. Her, og da får du en stor endring i oppførsel til kunden. Så spørsmålet her er, hvis man øker eller senker prisen, hva skjer med inntektene da? Gitt at vi har denne priselastisiteten. Så det er de to spørsmålene. Det er alt, folkens. Dette her er en veldig fin øving. Håper på at det blir skikkelig oppmøte i morgen. Derivasjonsreglene er kjempeviktige. Og dette her er jo da en intro til økonomi som kommer til alle av dere.